Programmet presenteres av elektrikerkjeden Elfag. Kappahl. Og rørleggekjeden Bademiljø. Straks får du Frasier her på TV 2. Du nysgjerrig på hva som vårens hotteste makeup? I morgen får du svar klokken 8:45. God morgen, Norge. Hele Norges frokost-TV fra klokken 06:28. Har du muligheten til å gjøre hva som helst, hvor som helst, når som helst? Hva gjør du? Alle liker at det går så fort hos oss. Faith Hill, USA's mest populære kvinnelige artist. Breathe, nytt album fra Faith Hill. Kjempelotto med cirka 20 millioner i første premiepotten. Sett til i morgen det du kan gjøre i dag. Hos Byggmaker får du nå 25% rabatt på alle skyvedørsgarderober fra Langto. I hvem er det med? Det skjer noe før du mener. Det skjer noe før du mener. Hellbillies. 10 år på veien og mer enn 350.000 solgte album. CD med Norges mest folkekjære band, Hellbillies, Urban Twang. Stor nyhet, 1,25 liter lettøl. Til 16,90 på meny. Alle de nye XP-produktene fra Coop er grundig testet.
På internett kan du lese om hvordan vaskepulveret vårt skårer sammenlignet med markedslederen. Hint. Veldig bra. Gi 100 kroner og rent vann til ett menneske et helt liv. Ring 820 43000. Fabia stasjonsvogn på Skodas hjemmeside nå. Sjefen over alle sjefer er plateklar igjen. Underholdningsnyhetene med Paul Låke på TV 2 i morgen klokken 19.15. Akkurat sånn har jeg tenkt meg de nye baruniformene. Hva syns du? Hvem likte det? Ikke vær lei deg. Gud gir styrke. Bildring? Han får hotellet. Hva vil du at jeg skal si til han da? Du kan fortelle han det at et nei... Hotel Cæsar. Et hjem for oss, et hjem for deg. På TV 2 i morgen klokken 19.30. Se hva som skjer i kveld. Han skal trene opp neste generasjons jagerflygere og gjøre dem til den beste troppen noensinne. Pensacola på TV 2 i kveld klokken 23.05.